det blir jo en veldig spesiell ekspedisjon, fordi båten skal drifte med isen gjennom polarnatta, polarvinteren i Polhavet, og det finnes jo svært, svært lite data og kjennskap til prosesser som skjer i mørket på så høye breddegrader i nord. Og dermed vil det bli helt sikkert veldig mye spennende og nye data som hjelper til å forstå hele systemet Arktis bedre enn man har gjort så langt. Kan det komme UiT til gode på noen måte? Ja, UiT har jo sitt hovedfokus på Arktis, og kunnskapen som genereres er helt sikkert av stor nytte for forskningen på UiT også. Og UiT er også delvis involvert i aktiviteter gjennom Mosaic.